Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til episode 7 av Thonecraft, eller Modda Minecraft. Jeg vet egentlig ikke hva denne serien heter når han er ferdig. Jeg spiller en hele serien før han går ut på kanalen, uansett, så jeg aner ikke. Men uansett, det er Thonecraft som er hovedfokuset, og jeg har på meg de kuleste brillene ever i denne modden her. Det er de kuleste brillene ever i Minecraft, er det. Dere kan se her at jeg har drevet og bygd litt. Jeg valgte å gjøre dette off-cam, rett og slett av den grunnen at det tok litt tid å finne den rette størrelsen og sånn på ting og tang her. Så jeg har lagt ut størrelsen på sirkelen her til trollmannstårnet vårt. Så her, inni her blir starten på tårnet, og så skal det da være mulig å gå rundt her. Jeg er også lurt litt på om jeg faktisk skal ha en bru over her, for jeg ser for meg, det kan bli litt irriterende når jeg går ut den døra og så skal jeg hente sugarcanes der, så må jeg liksom springe helt rundt. Det kan vi ikke ha noe av. Så jeg lurer på om vi skal ha en bru over der også. Men det er sånn som jeg kan legge til i ettertid. Det er ikke noe problem med det her tatt. Så jeg har lagt en stone quarry. Skal du bli med, buddy? Kom, buddy. Jeg har lagt en stone quarry, eller hva heter det på norsk? Stein et eller annet heter det, buddy. Visste du det på norsk? Så heter stein quarry stein et eller annet. Jeg har hogt ut masse stein her, og det positive med det er jo at jeg har funnet kull og sånn her. Jeg har funnet litt jern. Jeg har faktisk ikke tatt alt engang, for jeg gikk tom for pickaxe. Men jeg traff på denne her, sånn blokker. Jeg husker ikke hva det heter, og det plager meg litt, men... uansett, jeg har fått hentet ut litt kull og sånne ting. Og jeg har også opplevd en litt rar bug, faktisk. Og det er det at jeg døde og mistet items. Av en eller annen rar grunn så mistet jeg items. Jeg kunne plukke dem opp igjen. Men jeg døde, og så beholdt jeg ikke items. Og det synes jeg var veldig rart, for jeg har jo keep inventory på. Det er mest sannsynlig en bug på grunn av en eller annen bug. Nei, ja... Buddy, hører du? Det er bug på grunn av en bug, ok? Det er mest sannsynlig bug i en mod, hva jeg skulle si. For det skal ikke skje i vanlig Minecraft. Jeg har revet inn litt sånn ting og tang her. Jeg trengte ikke boka mi og termometer og sånn nå, mens jeg drev med bygging. Jeg har også fått inn litt mer korn og sånn her, og fått hentet inn det. Faktisk så skal jeg lage meg noe brød allerede nå. Gud, hva er dette her da? Kom igjen! Jeg redder deg, Gerald. Hvordan han kom seg inn her? Wow. Er det et eller annet i en mod, eller? Wow. Svar meg. Hvordan fikk du til det, Gerald? Wow. Det var litt av en overraskelse. Bare sett deg ned der, du, buddy. Så ja, jeg har en del stein. Jeg har jo smeltet en del stein. Hva har jeg gjort av det, da? Der har vi det. Der har vi smeltet stein, eller vanlig stein. Og så har jeg noen stone bricks og sånn her. Jeg har litt jern jeg har lagt inn her. Jeg har en god del nå, faktisk. Det begynner å bli mye. Og så har jeg kull inni der. Så, i denne episoden så blir det bygging. Rett og slett bygging. Så jeg skal hente ut en stack av den. Jeg henter ut to stacks, for jeg skal lage noen trapper. Sånn. Boom. Jeg vet ikke hvor mange jeg trenger, så jeg bare lager 40 stykk, så har jeg det liggende. Så det som er poenget er å prøve å lage trollmannstårn, og det jeg har lyst til å prøve å få til, er at det har en liksom bred form nede, og så er det ganske smalt oppover, og så bygger det seg bredere og bredere, så får vi et stort alterrom i midten, og så skal det være sånne tårn som stikker ut på siden, hvor vi da skal ha crafty plass, eller lager kanskje, og soverom og sånne ting. Så jeg tror dette kan bli litt stilig. Ok. Jeg vet ikke hva det var. Ja, samme det. Det jeg har funnet ut er at jeg må... det er på... jeg tror jeg muligvis har funnet en bug i en av moddene her nå. Det er Chunk Animator, som roter litt her, men det går fint. Det er ikke gamebreaking. Det jeg skulle si... Ja, jeg har funnet ut at jeg må ha det litt høyere her, på grunn av vi skal jo ha en dør inni her. Så derfor må det være et hakk høyere. Og så lurer jeg på om jeg da skal kjøre sånn oppå her. Sånn, og så der. For da skal vi kunne ha en dør inni der, og det tror jeg vil se bra ut. Og så blir det sånn der, og sånn.
Og så må jeg bare gjøre dette her rundt hele greiene. Jeg har ikke planlagt trollmannstårnet her noe mer enn det jeg nettopp har sagt. At det skal være bredt nede, litt smalt oppover, og så blir det breia på toppen. Så vi bygger på sparket. Jeg liker best å bygge på sparket. Jeg liker ikke å planlegge for mye når jeg skal bygge, for da blir det for nøye. Rett og slett for nøye. Jeg tror også jeg vil hente en del tre. Der har vi en creeper. Jeg skal faktisk hente en del tre på grunn av jeg vil ha tre i dette bygget her. Og jeg tror bare vi skal gå for vanlig oak. Siden det er det vi har rundt oss her. Vi kunne jo gått for great wood. Bare for gjort det litt annerledes. Hvis jeg tar ned hele det treet nå med et slag her, holdt jeg på å si, så skal vi ta great wood, men det skjer ikke, så da skal vi ikke ta great wood. For det tar for lang tid da. Er det noen andre trær, kanskje? Jeg skal ta en liten tur. Skal vi se hvis jeg sjekker atlasen her. Vi har en annen tretype her borte. Det er også noen trær her. Skal vi se, jeg er på vei sørover. Jeg tror jeg vil sjekke her først, jeg. Bare for å se hva type trær og sånn som er der. For det hadde jo vært litt stilig, kanskje, å ha en litt mørkere tretype. For oak er ganske lyst, og jeg vet ikke helt om jeg har lyst til å ha lysfarge. Så, for jeg tenker, hvis jeg skal lage gjerder og sånn, så kan jeg heller gjøre det i oak. Og da blir det dumt hvis vegger og sånne ting, O-E-O. Ok, han angriper ikke meg. O-E-Oak. Ok, det er birch, ser der borte, så det er veldig lyst det med andre ord. Forresten, her kan dere se en node, og jeg har lært litt nye ting om dette med sånne nodes. Jeg tror det er node det heter. Aura Node? Jo, jeg tror det var det. Denne her er normal, og det er 38. Det vil si at, skal vi se, har jeg tryllestaven med meg? Nei. Men hvis jeg holder tryllestaven i hånda, så trekker vi jo elementer ifra rundt oss, for å si det sånn. Og normal her, der i denne, så suger jeg ut aura og inn i trollstaven min. Og saken er det at hvis jeg... Wow, plutselig så skal du angripe meg. Wow. Det vil si at når jeg holder trollstaven i hånda, så suger jeg ut av sånne nodes. Det er en node der borte, ser jeg. Hvorfor kommer det zombier og sånne? Jeg prøver å forklare noe her. Wow. Og saken er at hvis den går tom, så sliter vi. For da kommer det masse flaks, og flaks er en negativ ting som vi ikke vil ha. For da kommer det sånn slimete regn, og blokker begynner å forandre farge. Det er evil, rett og slett. Så de bør ikke gå tomt. Så det jeg har lært er at det er en research vi kan gjøre som fører til at de aldri går tom. Så vi skal ta og se litt på det etter hvert. Men denne episoden så er det som sagt bygging. Det er bare birch. Det er faktisk bare birch her. Her inne er det et eller annet. Hva er det? Jeg kan ikke gå så langt for å hente tre, vet du. Det blir for dumt. Det blir bare for dumt. Vet du hva? Jeg skal heller gå tilbake. Har jeg noe? Nei, jeg har ikke noe mat. Men skal heller gå tilbake, og så skal vi sjekke imot caven. For det kan være at det er... nå fikk jeg en idé, forresten. Det er jo såpass enkelt å ta de her moss-greiene her nå, at jeg kan vel faktisk kombinere litt vanlig kobbel og mossy kobbel for å få trollmannstårnet til å se litt gammelt ut, kanskje. Her har vi det. Her har vi mørk tretype, akkurat det jeg vil ha. Her er det jo et sånn kyllingspa, tydeligvis. Det er her de driver og bader. Alle kyllingene bader, faktisk. Wow. Ok, skal vi se. Jeg bare tar ned det treet her. Hei, hvorfor kommer ikke hele treet ned da? Det virker som det bare fungerer på noen, altså. Ah, nei, jeg vet hvorfor, for jeg må holde inn i shift. Nei, det funker ikke det heller. What? Why? Ok, det var snodig. Det virker som om denne vein miner bare fungerer på noen. Skal vi se. Vein miner mode sneak. Ah, der funker det. Det var bedre, ok. Da går det fort å ta de trærne her. Men ja, nå har jo ikke jeg pickaxe. Er det ikke typisk? Har jeg ikke cobblestone her? Vi må hjem igjen, buddy. Vi må hjem og hente en ny øks. Buddy, du kan sitte der så du ikke går i veien. Jeg lurer på om vi skulle ha tre videre oppover der nå, men vet du hva? Jeg tror ikke jeg vil ha tårnet i tre. Jeg tror det vil se litt fælt ut, så jeg trengte ikke hvor jeg hentet den steinen enda. Jeg tror heller vi bare skal bruke cobblestone. Det skal vi gjøre. Vi skal hente cobblestone. Masse cobblestone.
Sånn. Ok, så hvis vi kjører kobbel nedi her. Oi, det blir veldig lavt det. Det blir veldig lavt det. Oi, vet du hva, jeg må ha pickaxe og sånn nå. Jeg må lage øks og pickaxe. Det jeg faktisk skal gjøre er å lage noen trapper. Ikke så veldig mange, men noen trapper her. Sånn. Sånn, jeg tror det skal holde. For jeg har en idé på hvordan vi kan få en illusion av at det er litt høyere der inne. Opp under taket. Det er med å gjøre det på denne måten her i stedet for. Skal vi se, sånn. Og så kjører vi opp ned trapper. Sånn. Ja, det funker det. Ok, tenk nå. Det er noe jeg må gjøre annerledes her. Det er et eller annet jeg må... Ok, først og fremst det blir sånn. Jeg skal ta... Vi tar endene først. Sånn. Og der. Ok, good. Jeg trenger vel faktisk ikke oppe der. Nei, jeg trenger ikke der. Ok, så vil jeg opp i høyden igjen. Nei, jeg vil gjøre et lite forsøk. Hva skjer hvis jeg holder inn i shift og gjør sånn? Ok, jeg vil bare sjekke om han tok alt. Nå ble jeg litt fristet til å installere en mod til. Og det er rett og slett... sånn stilas-mod. At man hadde hatt et stilas. Sånn, der. Sånn. Og så skal jeg egentlig bare fortsette dette her oppe i høyden. Ganske høyt, faktisk. For det skal være et stort trollmannstårn dette her. Eller i hvert fall veldig høyt. Jeg har jo kommet frem til en ting da, som er litt negativt med å ha et trollmannstårn. Det er jo det at hvis jeg må ut og hente noe, så er det ganske langt ned. Så det er en del trapper jeg må gå gjennom. Ok, vet du hva? Nå skal jeg hoppe ned her. Åh, det gjør litt vondt. Åh ja da, det begynner å bli bra nå. Det begynner å bli veldig bra. Men det skal enda høyere opp. Men ja, jeg vil faktisk ha noe mønster. For å få den her og dubten som jeg snakket om. Så vi skal ta vekk den. Så skal vi gjøre sånn. Og så skal vi hive den opp og der. Oi. Ja, men kan du ha den den veien? Ja, det var kult det. Han skulle egentlig stå andre veien den trappen der. Men det var faktisk litt stilig. Så da må jeg slå vekk den. Og så hive inn den der. Og så slår vi vekk den der. Sette den opp ned der. Og så gjør vi sånn. Ba-ba-da-da-bam-bam-ba. Den skal vekk derfra. Så skal vi ha den inn der, ja. Så, nei, ikke oppå der. Det blir der, sånn. Vil ikke det se litt kulere ut? Jo, nå ble det noe et eller annet detaljegreier der som jeg litt husker på hva er. Men det er i hvert fall detaljer. Stilig. Jeg ser andre ting vi kan gjøre her nå, men det skal vi ikke gjøre enda. Skal jeg bare begynne å lage, skal vi se, først og fremst det der kan jeg ta vekk. For de vil ikke... vise på utsiden eller sånne ting. Skal jeg begynne å lage trappene oppover med en gang, så slipper jeg liksom å tenke på det og drive og rive det stilaset for hver gang. Det tror jeg faktisk skal gjøre. Og trappene tror jeg bare lager i vanlig oak. Så vi kan ta oss og rive etter de store trærne her. Hei du, zombie-mann. Hvordan får vi til trappene? Først og fremst så kan vi legge gulv der. Den høyden. Ja, det må nesten bli sånn. Så må vi få til trapper som skal gå opp til den etasjen først. Og det blir ikke så lett å få til her, tydeligvis. Oi, her er det en som er litt sånn rar. Hvorfor er du rar? Du skal ikke være rar. Det er jeg som skal være rar. Sånn. Ja, ok. How do we do that? Jeg kan jo bare ha trapper opp. Ja, nei, det går ikke det heller. Jeg tror faktisk jeg er nødt til å gjøre det på denne måten. Skal jeg ha bak her? Ja, med bak her. Jeg tror vi skal gjøre sånn. Så gjør vi sånn, og så må vi bare bruke stige for å komme opp til neste etasje. Litt trist å måtte bruke stige på den måten, for jeg hadde helst lyst til å unngå det. Sånn og sånn. Så sånn kommer vi opp da til denne etasjen. Og så må vi få til et trappesystem, for jeg nekter å klatre i stige hele veien. Så hvis vi setter trapper der, så setter vi trapper sånn. Så setter vi en blokk der. Og kjører trapp der. Dette blir snodig.
dette blir snodig. Da må nesten bli noe sånn som dette her. Oi. Det husker jeg ikke var der. Sånn. Sånn. Er dette den mest logiske måten å gjøre dette på? Altså, det går fort å springe ned på denne måten, og ja, det ser ut som det går fort å springe oppå. Altså, det er veldig viktig at jeg kan holde en god rytme når jeg springer de trappene her. For da sparer vi litt tid når vi skal gå opp og ned. Men ikke springe trapper, folkens. Det er farlig. Jeg har selv skadet meg veldig på akkurat det. Så ikke springe trapper, spesielt ikke hvis du holder noe skarpt. I nedvannet, skal vi se. Sånn, sånn. Vi skal litt høyere, så... Vent litt, skal jeg teste trappene først? Jeg tror jeg skal bare teste trappene. Ok, jeg kommer opp stigen her, og så skal jeg opp på loftet. Så da gjør jeg sånn. Jeg kan faktisk... Nei, det ser noe dumt ut. Eller, vent. Hva hvis jeg gjør? Sånn. Nei, det ser jo dumt ut. Hva hvis jeg gjør det sånn da? Nei, det ser jo dumt ut. Det er lov å teste. Så det blir det på denne måten, og det ser ut til å funke det. Det går an å komme seg opp på den måten. Jeg vet ikke hvor mye høyere jeg skal ha dette. Åh, nå skulle jeg vore og sove. Buddy, pass på der nede du nå, at det ikke kommer noen monster inn i tårnet mitt her. Ja, jeg må vist ned uansett. Jeg trenger stein og sånn. Nå begynner det å se bra ut. Jeg lurer på... Lurer på om vi nå skal begynne å svinge utover snart, for å få litt bredd. Vet du hva vi skal gjøre det? Vi skal svinge ut litt nå, for å få det litt bredere der oppe. Funker dette her? Ja, da, det funker bra dette. Det funker ikke bra. Sånn. Og så skal vi utover. Hvordan gjør jeg det da? Skal jeg fylle det mønstret jeg har der nede? Ja, det tror jeg faktisk skal gjøre. Så det betyr at vi skal gjøre sånn, så bare fjerner jeg den, så jeg ikke distraherer meg selv når jeg bygger dette her nå. Da blir det... Nei, jeg skal ikke ha fjernet den enda. Jeg må sette den på plass først. Så kan jeg fjerne den. Sånn. Og så blir det da ut her. Sånn. Ok, jeg må bare sette den oppå de her hjørnene imens, sånn at jeg bare får sorte dette her på plass. Sånn. Åh, det er vrient å jobbe med dette her oppe i høyden og sånn. En av de tingene jeg ikke liker i Minecraft er å jobbe oppe i høyden. Skal vi se. Nedenfor så vil vi da ha trapper under der igjen. Jeg må faktisk ut og bygge stillas. Er det Buddy? Nei, det er ikke Buddy. Det er en som skal ta sau også. Hva heter det? Det er... Naturens rike. Sånn fungerer det. Kanskje ikke helt sånn som dette. Men noe lignende. Jeg skulle absolutt hatt scaffolding mod, sånn at jeg kunne hatt stillas. Men, så er det. Skal jeg da gjøre det sånn, bare for å få litt mønster her. Og så grabbe deg der. Eller skulle jeg gått over til stone bricks? Jeg må faktisk rive dette. Jeg kan bare se hva som tar seg best ut. Jeg kommer nok til å fullføre layouten på dette tårnet off-cam. For det er litt lettere å fokusere på bygging og off-cam. For vi har bare 16 episoder, ikke sant? Så jeg må jo prøve å få gjort mest mulig i løpet av de 16 episoderne. Jeg tror faktisk det ser ganske bra ut. Vi trenger ikke gå over til... Eller skal vi det? Nei, vi skal ikke øve til stone bricks ennå. Og jeg er veldig usikker. Neida, vi skal ikke det, Så jeg må bare komme meg opp i høyden igjen. Det blir noen sånne idiotiske... Åh, nå kommer jeg på en idé. Det skal vi prøve etterpå. Jeg har en plan! Skal vi se, jeg må gjøre sånn. Sånn. Så hvis jeg nå... Ja, trapper, ja. Nei, ikke den veien. Ikke den veien i det hele tatt. Du skal den veien. Nei. Nei, sier jeg. Jeg må litt lenger bort for å få dette til. Jeg liker ikke helt systemet på hvordan du plasserer trapper i Minecraft. Det har alltid plaget meg litt. Men, sånn er det. Der, og så blir det der. Og så skal det da en sånn inn i der.
og så skal vi rundt. Men jeg kom på en plan. Jeg kom på en plan, faktisk. Og så bruker jeg deg som stillas. For da kan jeg rive hele stillaset med bare et par slag, i teorien. Så hvis jeg bygger meg opp her. Sånn. Ok, da er vi ferdig med det. Så det betyr at nå skal jeg bare kunne ta den. Og så stille meg her, og bare gjøre sånn. Haha, nice. Fikk meg hele stillaset med en gang. Åh, jeg digger Vein Miner. Det er genialt. Så hvordan tok det seg ut? Det ser faktisk veldig bra ut. Au! Det blir i hvert fall trollmannstårn ut av dette her. Ta han, buddy. Gå og ta han. Jeg skal hjelpe deg. Kom igjen! Sånn, ja. Skal vi ta han om? Vi tar han om med. Den første jeg om. Du er veldig dårlig på å svømme, du, buddy. Du er veldig dårlig på å svømme. Kom. Kom opp. For du lager så mye ulyd der nede der. Der, ja. Bare sett deg der, du. Bli der. Jeg skal ta en sånn igjen her, jeg. Jeg klarer meg selv, buddy. Ok, så er det store spørsmålet hvordan jeg skal gjøre det videre oppover her nå. Uansett så avslutter jeg denne episoden her. Det ble nå en byggeepisode. Jeg kommer nok til å bygge litt videre på det off-cam, tror jeg. Jeg skal vurdere det litt. Jeg stacker jo de videoene her, så jeg vet ikke hva dere ønsker. Jeg vet at noen vil se på når jeg bygger. Men så vet jeg god at noen ser irriterer seg over det når folk bare driver og bygger og sånn. Altså, hvis du sitter og ser på en Minecraft-serie, og ikke liker bygging i Minecraft, da ser du egentlig litt på feil spill, vil jeg si. Men uansett, jeg tar også avslutte episoden der. Ikke glem å trykke like hvis du vil ha mer Tomcraft, og ikke glem å abonner på kanalen, så ses vi i neste episode, som blir den siste denne uka. Vi ses! Ta-ta!